Brynepoddene. Premier League er slutt, og Erling Braut Haaland vant Premier League med City for fjerde gang. Han ble også toppskårer i Premier League. Gratulerer så mye til Erling. Elisabeth Herland, hun også er målskårer for Brighton i damenes Premier League, og har hatt en fantastisk sesong. Og når du snakker om målskårer i Europa fra Jæren, så husker vi Johannes Wold, Erling selvfølgelig, Bernt Mæland og Tommy Høyland. Men det er en til som fant ut er oppvokst her, og det er nemlig Paul Tengs. Vi skal få mer om han om litt, og tusen takk for at du hører på Brynepoddene. Du hører nå på Brynepoddene. En uavhengige og litt djupere podcast som gir deg lyden av ekte sport. Vi har studio på Bryne, og herifra sender vi deg motstemmen til den overflatiske og klikkorienterte sportsjournalistikken. Ja, Paul Tengs, han har vi introdusert i dag, en 60-åring som ble 60 13. januar, Paul. Og sånn sett ser du jo mest det i heimetraktene nå. Ja, nå er jeg så hjemme som det går an å komme. Nå ble jo født på Nærbø, eller i Time, og bodde jo fire første årene mine på Nærbø, og har massevis av slekt i området. I tillegg så har jeg vært veldig mye på Bryne i forbindelse med studiene mine. Det var jo sentralt på Ullandhaug, den gang så het det vel Høyskolen i Rogaland, kanskje. Ja, jeg husker ikke det helt. Men da har jeg, og hadde, dessverre er jeg avdød nå, men Kjell Døhl, som var aktiv i Bryne på mange områder, og så var jeg var en som jeg hadde veldig mye kontakt med, og var ute og sånn ofte i helgene for å få litt avlastning og komme litt vekk fra hybellivet i Stavanger sentrum. Så Neida, jeg er absolutt i kjente områder, det må jeg si. Ja, for Tengs er jo et Egersundsnavn, og forstod dere også. Du har vel slekt der den dag i dag? Nei, det har vi ikke. Der er, på Egersund er jo det stedet som, nå skal jeg prøve å gjengi det korrekt, men altså det er på farsiden min, der området Tengs hadde sin opprinnelse. Og for oss så var det et landsted som vi brukte etter at vi hadde flyttet fra Rogaland også. Så det er et sted som vi er tett knyttet til i familien, men siden har det da blitt solgt og andre eiere kommet til. Sånn at der har vi nok mistet litt av kontakten, men fortsatt litt artig å kjøre forbi stedsnavnet. Da. Det er jo litt stilig å ha skilt på veien, det er greit det. Det høres jo ut som at du ikke er noe jærbu nå i hvert fall, det klarer du ikke å skjule. Men dette med fotball og idrett, det ble tidlig viktig for deg. Ja, det gjorde det. Det var, jeg oppdaget vel egentlig at jeg hadde litt sånn, litt ekstraordinært talent, ganske liten. Og husker at jeg da fikk, sånn i 7-8 års alder, så fikk jeg være med og spille med de gutta som var 10 og 11 og 12 år. Og da oppdaget jeg at fotball, det var noe jeg både likte og behersket ganske godt. Og lærte ting ganske fort. Så det ble liksom fra den alderen allerede, så var det fotball det gikk i. Og så i sånn 10-11 års alderen, så var det jo en del sånne gatekupper og lokale kupper der jeg fikk være med og spille sammen med disse litt større på laget. Og da Da ble jeg snappet opp litt allerede på den alderen der i lokalpressen, og da ble det jo enda mer stas å være fotballspiller. Det til og med kunne lese navnet mitt i avisen, og da ble jo motivasjonen deretter. Så det, der har jeg brukt mange timer etter hvert, gitt. Det er sikkert. Men det var jo ikke så mye sånn scouting og agenter og alt sånn i den tiden. Men det, sånn som foreldrene dine, var det ble du pushet, eller var det bare liksom du gikk ut og spilte og var for deg selv? Nei, ingen pushing overhovedet. Det var, noe, tror jeg, ganske vanlig i den tiden. Når vi spilte kamper, så var det nok ikke to sett foreldre i forhold til antall spillere på banen. Det var litt store oppgjør. Da kan jeg vel bekrefte at det var litt
ekstraordinært i hjemmet. Det kunne være kretsfinale, eller det kunne være finale i en cup, eller ja, sånn som ble litt lagt litt merke til. Da var det mulig for spesielt for å ta fri fra jobben noen timer og gå på kamp. Men der måtte du nok gjøre det på egne krefter også. Det var vanlig. Det var ikke den trøstfrekvensen som det er i dag. men dette talentet, det drog du videre. Og fortell litt om reisen videre fra 10-12 års alder. Ja, altså, som sagt så ble jo jeg snappet litt opp av lokalpressen når jeg ikke var så gammel. Og så heldigvis da, så hadde jeg en ganske grei utvikling og ble flinkere. Og på den tiden så var det jo kretslag på nivå helt ned i 12-13 års alder, hvis ikke noe tar feil. Og da viste det seg at jeg hadde ganske godt talent for fotballen. Sånn at i 15 års alder så var det Bergens Arbeiderblad den gang, og en journalist som het Willy Soltvedt, som var veldig på hugget for at vi skulle prøvespille, meg og en kamerat, veldig god kamerat, Espen Brochmann, i Tventen Skjede. Og det var litt ekstraordinært på det tidspunktet der, så det var mye omtalt. Ja, for Tvente var jo en europeisk toppklubb den gangen. Ja, den gang så var det helt europeisk toppklubb. Det var mest kjent for oss nordmenn, fordi at Halvard Thoresen hadde en veldig sterk og god karriere i klubben. Og var godt likt, og han i tillegg så viste han litt frem dette med norske spillere, norsk mentalitet, med hardt arbeid, villig til å trene og var villig til å yte for å få ting til. Så han skapte litt navn, tror jeg, for oss ungdommer som kom i etterkant. Så, men i alle fall så ble vi da linket opp til Tvente, og litt i motsetning til i dag, så høres det jo kanskje litt rart ut, men vi var da altså to 15-åringer som satte oss på flyet på Flesland og reiste ned til Amsterdam, og der skulle vi da ta toget til Tvente egenhendig. Tipper det mange mødre som hadde blitt overrasket hvis 15-åringer reiste alene i dag. Men det fungerte. Vi ble skamlurt et par ganger på den reisen der. Blant annet så jeg må få lov å ta med den historien, for den synes jeg er knakende god også. Når vi går ut fra togstasjonen i Amsterdam, så står det jo drosjer i kø. Og det vi har, det er da adresse til et hotell, for vi skal overnatte før vi tar toget videre til Tvente neste dag. Vi setter oss inn i nærmeste drosje og viser lappen på hotellet og hvor vi skal bo. Og han drosjeføren er utrolig hyggelig fyr. Fikk kjempekonneksjon med han, altså. Han kjørte nå sikkert en 15-20, kanskje 25 minutter. Satt oss av på hotellet, og vi ga han jo godt med drinks. To drittunger som satt der og følte han der virkelig hadde tatt vare på oss, nesten så vi var kommet hjem igjen. Men i alle fall så står vi nå opp dagen derpå og går ut av hotellet. Da har vi litt bedre tid, så vi går litt rundt og kikker litt før vi skal ta vårt eget tog igjen. Og da trenger vi ikke gå mer enn 1,5, kanskje 2 kvartaler. Og der ligger faen meg jernbanen, vet du. Så det var, han fikk ufortjente midler. det er gutta boys første gang i det store utlandet. Ja, det er nok det altså. Men så går det derfra, så blir det jo et besøk på, da vi kom i samme året, tipper jeg, sånn pluss minus, men da i hvert fall ble tatt ut også på dette sørnorske landslaget. Og det ble litt sånn, litt mer spor til at flere la merke til meg som spiller. Selv om det ikke var scouting på samme nivå, etc. Men det at du hadde var med i de kretsene, gjorde nok at større klubber fant jeg interessant. Så da var i grunnen motivasjonen på topp, og jeg husker at vi var en gjeng i Åsane der som hadde en veldig god årgang, og vi trente og dedikerte oss til fotball
ja, nesten slik som det kommet I dag. Vi var tidlig ute. Det var mange andre lag som var mer opptatt av å gå ut lørdagskvelden etter kamp. Og men tror du det opphold I Tvente gjorde at du... Ja, på denne motivasjonen tror jeg det var utrolig viktig. Altså, jeg fikk et, I hvert fall følte jeg det for mitt velkommen, fikk et dytt. Dette var gøy, dette var stort. Og bare det, litt tilbake igjen til det Tvente-oppholdet, men med, der vi var veldig ukjent og kjempestas for oss å være til stede. Så etter treningene så ble vi jo overflydd av unger som skulle ha autografer, og vi skrev noe I hytt og pinevær, og skjønte egentlig ikke hvorfor de spurte oss om noe autograf. Det var jo ikke noe vanlig. Men vi skrev noe autografer, og du fikk litt stemningen av spillergruppe, litt av, liksom, hvordan var det for disse toppene som du så på TV stort sett da? Ja, det må jeg si, det var en skikkelig boost. Det var, ga mer smak, og da var man villig til å legge enda litt mer ned I det. Så vi var nok kanskje første generasjonen uten å tråkke noen på tærne, så jeg tror vi begynte å trene opp til 2 ganger til dagen I sånn 15-16 års alder. Så får man jo ikke alltid uttelling på det, da, men litt har det nå blitt I etterkant av som resultat. Da. Men jeg tenker, du forteller jo at det var Åsane, og det ble jo litt tilbake til Rogaland også. Jeg synes den historien jo ganske fin. Ja, altså det som skjer da, det at det blir jo noen år senere dette da, for da jeg jo I Åsane I 4-5 år etter denne turen til Tvente. Og I mellomtiden der så var jo meg og Espen Brockmann igjen da, som var en god kamerat som nevnt. Vi var jo i West Ham I England og var også der på et sånt treningsbesøk. Og da var vi vel I 18-årsalderen, tenker jeg. Og for de som har vært med like lenge som meg, så det jo litt av en navnerekke som var I West Ham den gangen. Det var jo, de vant vel faktisk også, tror jeg, Europacupen I akkurat den perioden der vi var der. Så da snakker du navn som Phil Parks og Lampard og jeg må ikke rote med navnene, men det var liksom de store gutter. Etter det så det ble aldri noe kontraktsforslag eller noe mulighet for å komme inn I West Ham den gang, men det var et nytt forsøk på å komme ut I Europa. Og for de som husker det, så var jo det der en tid, det var ikke så mange norske som var etablert ute. Så vi var nok litt tidlig på det der med at vi sto på og skulle finne oss en jobb I fotball og spille fotball på heltid og være proff. Det var en utrolig ambisjon da. Men så når resultatet ble som det ble så fant jeg vel ut at det må gjøres via norsk fotball hvis de å bli oppdaget sånn at jeg kan få full uttelling I forhold til mine drømmer da. Og da var det jo I den perioden så hadde jeg noen forespørsler på klubbskiftet til der Brann var mest på hugget hadde noen møter med de ved ujevne mellomrom I den tiden der men det var jeg vet ikke det vanskelig å se tilbake hva jeg kunne gjort annerledes kanskje men de var veldig opptatt av at jeg skulle være med I en utviklingstropp og ikke fikk ikke fast plass I A-gruppen det var jeg opptatt av jeg hadde selvtillit så det var jo ikke mangelvare så det var liksom mitt must at jeg måtte inn I A-gruppen fra dag 1 skulle jeg få den utviklingen som jeg ønsket selv da Så der ble jeg ikke helt enig, og da fikk jeg da en henvendelse fra Bryne, en henvendelse fra Viking I Stavanger-området. Og det passet egentlig veldig godt, for jeg ønsket å utdanne meg som ingeniør, og da bestemte meg egentlig for nå tar jeg turen til Rogaland. For det at da var Stavanger-regionen, Rogalandsregionen, var faktisk dominerende I fotballen. Vi hadde Bryne på topp, altså elite, vi hadde Viking.
Du hadde Vidar som lå rotet helt I toppen av første divisjon, dagens Obos. Du hadde Sola, Figgjo, altså det var fullt fyr I Rogalandsfotball. Masse flotte fotballspillere og gode miljøer som, som viste igjen da. Så da var det planen, og først var det Bryne, samtaler med, med de. Skulle egentlig ha en treningsperiode der, men fikk meg en skikkelig overtråkk og ankelskade. Bare kort tid før jeg skulle reise ned. Så det ble det ikke noe treningsopphold, og så bestemte meg for å, eller hadde kontakt med Viking. De var mer tålmodige. De kunne være avventet til skaden, liksom hadde roet seg ned og... Så då blev det liksom en deal och jag fortsatte då I att träna I Viking. Det var helt otroligt länge var där först med Skau Andreasen hela hösten 84 ändå in I våren 85 för att då hade Morrisbäck intresse för att jag fortsatte att trene med Viking fordi at han så et potensial som han var fortsatt litt usikker på om han ville knytte til klubben på full kontrakt. Og det det ble slik at at jeg vet ikke om Skau Andreasen ga meg de beste skussmål for det at han jeg tror ikke vi traff hverandre helt på faktisk på, på sånn mellommenneskelig personlig plan. Men hadde det noe med at du hadde litt for mye selvtillit, tror du? Ja, jeg tror det. Jeg tror det. Altså, jeg tror at jeg ville bestemme, jeg var vant til, jeg var blitt, da begynner jeg å bli 20 år, og har tro på meg selv, og så blitt vant til at jeg kan styre litt av min egen hverdag. Jeg tror ikke jeg var dårlig å innrette meg for all del, men jeg tror jeg hadde kanskje blitt litt for mye selvtillit. Hvis jeg hadde gjort det om igjen, så tror jeg skulle vært litt mer beskjeden, og vært litt mer lydhør, og ikke stilt det. Spørsmål, utfordrende spørsmål kanskje. Altså, ja, for den tiden der, da vi hadde jo Torstvedt her for noen potas som gjest, og han var jo på det laget. Det var jo et godt lag du trente med. Ja, det var et godt lag, og det var kjekke folk. Det var en, og så var det I den overgangen hvor den aldersgruppen, de ungdommene som kom der, den var litt sånn brukete, for det var noen som, som ville ha det litt av denne gamle statusen og det var litt viktig å bli sett og kanskje ta en tur på Alstor når du var ferdig med trening og kamp og, mens jeg ble litt mer enn den, kanskje tror jeg da dette jeg jo usikker på, for jeg kjenner jo bare meg selv de miljøene jeg var oppe I men, men det var jo uhørt for oss eller den generasjonen som hadde ambisjoner der da, for der var det jo leggetid og sove, antall søvn og det var kosthold og det var ting som Så var lite sån I skjæringen där då. Men men ellers så var det det var en otrolig artig tid med ja du snackar om gode spelare. Det var spredt gode spelare I hele fylket var ju full av masse talent altså. Men lite tillbaka till Skauen, han har ju betytt mycket för norsk fotboll som sagt han och Nils Arne Eggen bland annat. Hur var han I träning och var det sån old school eller var han visionär? Du vet jo hva det jeg husker best, hvis jeg liksom kan samle det. Altså, veldig krevende. Veldig krevende. For det at litt av det at valgene, det nesten sånn at jeg føler at det var der, var kanskje ikke lenge nok til å ha så bestemte meninger som jeg nå har, men valgene var veldig låst på en måte. Altså, hvis du spilte en ball til høyre som var effektiv, men trenerteam, eller den som stod og holdt tak på treningen, rent sånn mente at den passningen skal spilles I det største rommet, den største muligheten for å utfordre rom på motsatt side, så var ikke det noe du diskuterte den gangen. Altså, da satt der en oppe på skulderen din og fortalte deg hva du på en måte skulle gjøre. Og jeg kommer jo litt tilbake igjen til dette med hva jeg gjør etter at jeg ikke får kontrakt som jeg får da opplyst
et stykke ut på våren 85 da. Og da vi på nivå der en gutt sitter på Ullandhaug og i hybelen og faktisk feller noen tårer og tenker at livet går bare en vei, og det i dass. Dette blir jo, må jo bare bli rabba, altså. Men så det ganske utrolig, da det altså en henvendelse fra Tony Knapp, for han var veldig tett omgangsvenn med Gary Goodshall, og han tar kontakt med meg og sier det at han har fulgt med meg over tid i den perioden jeg har vært i Viking, og han, Gary, har vanvittig mye lovord i forhold til det du har vist på trening, og mener jo bestemt at du skulle hatt en avtale. Det kan ha vært litt veldig det da. men det noe så. Og da har jeg jo en prat og to med Tony da. Og signerer da for Vidar før sesongen 85 der. Og da kommer vi tilbake igjen til det å være bestemt på løsninger. For hvis du fikk beskjed av Tony Knapp å løpe 10 runder, da løp du ikke 9,5, det bare sier jeg. For da røk startoppstillingen ikke bare én kamp, men kanskje flere etter hverandre. Så det var en, det var litt av noen trenere der i løpet av en ettårsperiode. Du klikket bedre med Tony? Ja, veldig. For det hadde så enorme ambisjoner. Det elsket han. Han fikk på en måte en spillertype som man, som var i hans, det var i hans spor det. Mm. En spiller som på en måte løpte og jobbet og ville bli bedre hele tiden. Så selv om du ble satt litt sånn young lad stempel på, så var det helt tydelig at han syntes at det var, han syntes at det var positivt og kjekt å ha den type spillere. Vi hadde jo vel, på det tidspunktet så tror jeg Yngve Bø og meg var ut av de to typer, altså i den kategorien som han syntes var litt ok da. Men var det på en måte gjennombruddet ditt som senior i Vidar, vil du si? Ja, det var vel kanskje det. Fordi at jeg hadde en del gode kamper mot Bergenslagene. Blant annet var jeg, og vi hadde jo Brann også i puljen det året. De traff litt med, sånn at jeg fikk litt sånn dobbel effekt av det. Fordi at man var jo fortsatt nysgjerrig fra Bergens Tidende og Bergensavisen, og fortsatt var det litt sånn connection opp mot Brann. Og så tror jeg at Stavanger-avisene tok noe bra imot prestasjonene også i tillegg. Så ja, det var nok kanskje et lite gjennombrudd, men husk vi var fortsatt i Obos-liga. Så det var, og det er i dag også, rimelig stor forskjell på de to divisjonene, rent sånn ferdighetsmessig. Selv om cuprundene kan tyde på mye annet, men det er cup i cup. Men i denne tiden her, så du er jo fremme i skoen både i media, for jeg har sett en del i aviseklipp og sånn, og Paul Tengs går litt igjen, og du bødde jo på deg selv allerede da, du var jo litt bergenser. Ja, det var jeg. Det håper jeg var til det positive, for det var noe liksom den personligheten som jeg representerte, og som kanskje for noen i konkurransesammenheng tenker at du kan bli for mye, men noen tenker at det ok, for da har man jo noe å ta tak i. Så, det tror jeg riktig, men jeg føler jeg gjorde mange gode prestasjoner også, som var verdt å notere ned da. Ja, du skårte jo mye mål, og blant annet i Vidar, men hvor lenge var du der, og hvor gikk veien videre? Der var jeg faktisk bare ett år, fordi at Vidar på det tidspunktet der, men nå refererer jeg slik som jeg tenker at saken var, det var vel at det var en liten problemstilling i forhold til satsingsnivå. Det var ikke noe stas med økonomi i klubben. Så selv om vi endte på kvalik til Eliteserien og møtte vel Moss og HamKam den gangen, hvis ikke jeg husker feil, altså nummer tre i Elitedivisjonen og de to toene i de to avdelingene som var den gang i Obos var to første divisjoner. Og da var det sånn at min forutsetning var at
Nå er det så lenge siden, det må jo være lov å snakke om. Men jeg trengte bil, og jeg trengte en leilighet. Men det var der ikke noe åpning for i Vida. Det høres kanskje ikke ut til de store kravene, men det var noe, en gang sånn det var den gangen. Og så, da kom sola på banen. Og det var egentlig en kurant overgang, for det ble litt sånn komplekst der, for da har jeg fått kjæreste på plass, og hun, eller da går det jo ganske, etter ikke så alt for lenge, så venter vi jo små. Og i tillegg så var det jo studier på ingeniørskolen, og så var det nattevakter på, hos Securitas. Og disse tingene skulle jo kombineres. Så det passet egentlig veldig fint med Sola. De var ambisjøse, de hadde et godt lag, lå sånn jevnt trøtt i toppen av det som i dag er andre divisjon. Så det ble en relevant og grei overgang dit, ja. Og det var... Men tenkte du når du gikk til Sola at det var den fotballkarrieren? Nei, det gjorde jeg ikke. Fortsatt så var jeg veldig på hugget i forhold til egne ambisjoner. Men jeg så jo også egne begrensninger når jeg hadde såpass mye som måtte klaffe for å overleve i hverdagen. Og den gangen var det jo ikke profesjonell hverken i første divisjon eller i andre divisjon. Det var det jo ikke en nubbesjans for. Det var selvfølgelig et stort avvik i forskjell på kontrakter og avtaler, og litt mindre strukturert enn det har blitt de siste 10 årene. Men nei, det var det faktisk ikke. Og fortsatt iboende det at jeg hadde lyst til å være god hver eneste fotballkamp jeg spilte. Litt sånn deilig å ha den motivasjonen. Du merker at den ligger der i litt naturlig. Det var like viktig å slå Vold, og det var like viktig å slå... fikk jo en treningskamp eller, altså det var liksom ja, så det var nei det var det føler jeg var et godt valg, og så var det som sagt en ambisjøs klubb, sånn at det sammenfalt det, ja, det gjorde det. Det var ikke så lenge det heller. Jo, det var da i halvannet år hvis det ikke regner feil, og da Da var det vel, ja, denne kan jeg misse litt på, for det begynner å bli lenge siden. Men jeg mener jeg var halvannet år og begynte å pendle, altså igjen gå tilbake til Åsane og pendlet den høstsesongen nummer to da. Men det var kjekk tid i Sola. Det var spesielt første sesongen, med gikk ikke så lenge der, så ble cuptrekningen, så var det Sola Brann i første runde, og år etterpå så var det tilsvarende køppen, var det Start Sola. Kjempeopplevelse med Sola der, å slå Start 3-1 i Kristiansand. Eliteserielag mot Sola. Det er faktisk et av de høydepunktene som fra den tiden i klubben. For det var et skrik at det skjedde. Og det var ikke bare at vi vant, men det var, vi trillet ball i hatt med det. Like greit. men dette med Brann, altså for en bergenser så er det Brann som gjelder, men det ble mye Åsane for deg, der har du vært markedsjef og så videre og så videre. Men den linken bare sånn hopper litt der, mellom Åsane og Brann, er det sånn at det stikker litt med Brann, eller er det bare byens lag og ferdig med det? Nei, altså det med Brann, det er litt spesielt, og jeg skal ikke nødvendigvis bruke så mye tid på det, fordi at på det tidspunktet der jeg er aktuell for Brann, så starter det på et tidspunkt der Åsane har en helt eksepsjonell årgang. Et lag som på en måte, det var et sånn type lag som du ikke så ofte får. Det var 7 gutter på kretslaget, i juniorkretslaget i Bergen, eller Hordaland som det heter. Det var en sammensveiset gjeng. Det var en gjeng som hadde ambisjoner som var litt uvanlig, for vi måtte liksom snakke litt lavt om at målet vårt er jo å slå Brann. Det er ikke å joine Brann. Og det levde litt i den ungdomsgjengen der, og det lå litt i. Pluss at klubbkulturen på det tidspunktet også begynte å bli litt sånn selvtillitspreget, at
vi begynner jo å nærme oss de der gutta oppe på Minde. Nå må vi holde samlet, og så skal vi se hva det blir ut av det. Så sånne små elementer som kommer inn I avgjørelser, utvikling, valg man tar og så videre. Det jo fotballens genuine saker. Tilfeldigheter. Hvem blir din trener? Hvordan klaffer du med spillergruppen og trenerteamet? Altså, alle disse tingene som vi aldri på en måte kan bestemme på forhånd. Vi må ta det vi får. Bruke den muligheten vi har. Altså. Så sånn blir det litt med det med Brann og at I hvert fall det at jeg holdt igjen. Jeg husker, hun var slem med Mokkelbust, men han var ikke veldig fornøyd når vi satt I møter og ikke klarte å bestemme meg for det var ikke sånn det skulle være. Ungdommen der, de skulle ta imot hvis Brann forespurte. Det var ikke noe, det var litt uvanlig hvis det ikke du gjorde det. men det var sånn var det nå. Men dette med Åsane, så blir det jo fullingen, og der får du jo fantastiske opplevelser. Der klaffer det jo veldig, fordi at... Og da var fullingen Eliteserien, og da var de, ja det kan du jo si selv, men da var de best I byen. Ja, altså, hvis noen bruker tid på å diskutere hvem som var best av fullingen og Brann I 89, 90, 91... Så trenger du bare lese en liten sånn statistikkbok. For det var faktisk ikke én brandseier på 9 oppgjør. Altså ikke én. Og enten det var køpp, eller om det var seriekamp. Helt vanvittig. Men jeg bare spør, hvorfor gikk du til fullingen da? Nei, det var fordi at på det tidspunktet så var jeg dødd litt hen I forhold til den aktualiteten å kunne komme til eliteserien. Det var ikke noen klubber som... ringte meg hver mandag og lurte på, nå må du vel bestemme deg, nå har du vel lyst, ikke sant? Så da var kruttet begynt å bli litt grann tørt I den sammenheng, men så kommer da Kjell Tenfjord på banen, dette når fyllingen fortsatt I Obos-ligaen, og har et prosjekt der laget skal bestå av bergensere, primært, naturligvis. Og den faller jeg litt for der, for det der liksom et skifte for å søke litt ny utfordring. Og så pluss at de har klart å få noen navn på blokken som tilsa at dette kan la seg gjennomføre. Så I den sesongen med fyllingen så ble det jo et relativt suverent opprykk fra Obos til Eliteserien. Det var liksom en ny giv det traff også I byen, for det at det der med gutter fra Bergen og lokale karer, og spesielt må vi jo ut fremheve Per-Ove Ludvigsen og Inge Ludvigsen, som var noen sånne ekstraordinære typer. De var jo oppfostret I dalen, og de levde for dalen, og de var drita gode I tillegg. Så det ble en sånn case der, og da... allerede I den opprykkssesongen så var jo Fyllingen et lag som var helt på det jevne, men interessemessig. Men mot slutten av sesongen så opplevde vi spillere noe helt syke scener. Jeg husker veldig godt, vi sto I garderoben, der var det et lite sånt sidevindu. Og da skal vi vel spille mot Stord. Ikke noe sånn kjempeinteressant kamp, men litt lokalt da, I og med at det ikke så langt mellom Stord og Bergen. Men I hvert fall så det en kar som liksom kikker ut det der lille luftevinduet I garderoben og ser, jævlig med folk utenfor. Det noen greier oppe I kirken, eller det noe på skolen som ikke vi vet om, så vi liksom ser samtidig? Så det jo en som sier, nei, det jo oss de skal se på for pokker. Det jo ikke parkeringsplassen der på området. Alt opptatt, alt fullt. Det strømmer jo på med folk. og da det ble litt sånn vendepunkt den kampen der, for da begynte byen å se at dette blir opprykk, eller det ser veldig greit, eller klart ut som det blir og så var pressen med på saken altså sånn helt av seg selv dette var spennende, dette var gøy skrev om profiler, lagde profiler og så ble jo dette opprykket det ble jo kronet med en kjempeprestasjon første år I Eliteserien 7. plass, knapt et lag som tok 2 seire mot fyllingen.
selv Rosenborg på den tiden så var storheten, det var blant annet uavgjort på Varden, husker jeg. Og i tillegg cupfinale. Sånn at det kom jo som en kule det laget. Rett og slett. Og da, du bare sier det, da spiller du fast? Nei, jeg ikke helt fast. Jeg spiller de fleste kampene, men jeg ligger mye og kriger. Det sitter godt i. Det var om å gjøre hver eneste trening og ta på leggskinner og skikkelig gjøre seg rustet og vise at er det noen som skal på banen, så er det meg altså. Så var vel, altså fast i opprykkssesongen i Obos, Eliteserien, litt mer, og der konkurrerte blant annet ofte jevnt med første året med Trond Totland, så en gammel brynekjenning det også i sin tid. Og vi der var litt inn og ut der. Vi brukte mye tid på å krangle på treningene vi også. Det var om å gjøre å markere seg hvem som var best og klar for elveren. Men som sagt, da konkurransen ble tøffere, så spilte jo de fleste kampene. Men det var kamper jeg måtte akseptere at jeg ikke fikk starte. Så, men da hentet vi inn litt gode navn, og vi hadde gode navn. Så ikke noe stor nedtur det. En gruppe er en gruppe, så det tålte jeg. Det må de fleste klare, eller så har du ikke mange muligheter for å få det til, altså. Men jeg skulle til å si, du fikk jo på en måte litt revansje mot Brann der. Ja, det sånt, ja, du stiller et godt spørsmål, men det jeg tenkte, den lå ikke der. Det var den der gutta boys med, det var der og da, fyllingen var dårligere enn Brann, det var liksom ingen i tvil om. Men så er det den fantastiske med fotball, som gjør at hvor mye altså, vi ga vel en god F i om noen mente at Brann var bedre enn oss. Altså, vi skulle spille 90 minutters fotballkamp, så får vi nå se hvem som best. Og vi hadde jo en helt annen motivasjon. De var jo mer engstelige enn oss, for de hadde jo alt å tape. Vi hadde jo ingenting å tape. Vi spilte på våre styrker, og presterte da som en sånn sammenfalt med at Brann var litt engstelig og hadde fått en trøkk og to underveis og fant det litt vanskelig å slå fyllingen. Og det der følte de liksom i alle kampene. Så det var en sånn mental greie, tror jeg der. Så du kan lese ut av statistikken. Brann hadde nok sånn summert et bedre lag, sånn rent fotballspillermessig. Men de hadde ikke samme arbeidsmoral, det kan vi si etterkant. Men du skårte jo mot Brann blant annet, men du har også skårt mot andre lag. Men det jeg lider litt tilbake til det jeg sa, at du bjuder på, du er mye i lokalpressen, navnet ditt kommer frem hele veien. Var du på en måte en kjæledegge der? Nå kan du være ærlig så lenge etterpå. Nei, jeg vet ikke om det nødvendigvis var det, men jeg tror kanskje at muligens litt for tidlig også til å si det jeg mente. Altså det å si at det ble jo lagd en stor case, blant annet et laguttak, der jeg uttalte i forbindelse med laguttaket at det er jo helt vanvittig at den beste spissen sitter på benken. Og det vil jo en journalist selvfølgelig snappe. Det er jo illojalt å gjøre det. Jeg beklager det, og gjorde faktisk det internt. Altså, jeg måtte jo gjøre det i klubben også. Veldig logisk, og at man ikke kan på en måte være så bastantisk eller uttale det. Men det, den gang så var det plass. Det er en halv side på forsiden til den, altså. Det holdt de massevis, for da var det noe å skrive om. Folk engasjerte seg. Noen var enige, noen var uenige. Ser jeg ikke tilbake på det, sånn at jeg får tårer i øynene for at jeg gjorde det. Det gjør jeg ikke, men at det var feil, det har jeg må jo erkjenne. I hvert fall du har vært trener selv i etterkant av karrieren, og på en måte ikke bare har lært deg, men du vet litt mer om hvordan grupper og hvordan forholdet skal være internt i klubben, så hadde nok jeg jo lagd noen reaksjoner mot spillere som hadde uttatt. Men tror du den måten du på en måte er på, gjorde at du ikke kom lenger? Ja, det kan godt hende faktisk. Det kan godt hende, men jeg tilskriver det meste tilfeldigheter. Ja, det gjør jeg. Fordi at i den, bare gå tilbake igjen til 2000 og
nei, tilbake igjen til besøket i Tvente. Der jeg innstilt på kontrakt I ganske lang tid mens de fortsatt tar imot prøvespillere fra hele Europa. De tok imot en rundt 300 utvalgte I løpet av en forsesong med et valg der en eller to skulle velges og tas inn I troppen på den type lærekontrakter som de hadde på det tidspunktet. Og der hadde jeg jo kontakt med de, eller med lå på vent I ganske lang periode, sånn som jeg ble fortalt. Mm. Da kan man jo bare forestille seg livets tilfelligheter om det hadde endt opp I en kontrakt. Så det der tror jeg gjelder de mange titusener og hundretusener av fotballspillere opp igjennom I tiden. Altså. Det tilfeldighetene, de kan du ikke gjøre noe med. Så der, det tar jeg til, sier til meg selv, det tilfeldigheter at jeg ikke fikk full uttelling. Og det må jo være lov å si at karrieren har bydd på så mange vanvittige opplevelser, helt vanvittige. Og mange som ikke har blitt skrevet om I avisen eller omtalt noen steder. De opplevelser du har I gruppene, I de lagene du spiller I, det kan være en kamp midt I en sesong som har noen poenger som gjør at vi som gruppe har en opplevelse som folk ikke har peiling engang. Vi har lykkerus I to dager etter å ha opplevd en seier mot et lag som vi kanskje aldri har slått før. Eller det en, altså, fotball består jo egentlig bare av gode øyeblikk med gruppene. Altså, det jo det, blir det dreier seg om. Vi har jo ikke snakket om en opplevelse med Fyllingen som var I Europa League. Nå jeg litt usikker på hvorfor Fyllingen kom. De tapte jo cupfinalen, men det var vel på grunn av at Rosenborg vant til dobbelt, var det sånn det var? Ja, litt til det der med opplevelser. Og så der I cupfinalen mot Rosenborg, så der jo jeg valgt på benken for å ikke starte. Det var en periode der det var mest vanlig at det startet. Det jo et kjempeøyeblikk å være på Ullevål, spille cupfinale og den oppmerksomheten som rundt det. Men mot slutten av kampen så leder jo Rosenborg 5-0. Jeg ble byttet inn på, jeg husker ikke hvor lenge jeg spilte. Men I alle fall så skårer jeg 1-5. Og bare, altså det vanskelig å beskrive det, men denne følelsen av å putte den 1-5-skåringen på Ullevål, med altså et trøkk og en jubelscener fra Bergensersvingen og Fyllingen entusiastene. Jeg kommer aldri til å kunne klare å forklare det til noen. Altså den følelsen av å sette den ballen I mål. Og der du inne på disse øyeblikkene igjen. Og de kan jo like godt være knyttet til annet enn toppfotball, så det blir skrevet om, og det fornavnet I avisen, og skåringen på TV. Men det jo de der øyeblikkene som gir deg kicket, og gjør at fotball så vanvittig gøy. Sant? Det en vanvittig opplevelse, rett og slett. Så, også baler meg for sagt, når jeg har muligheten. Rosenborg var ikke 5-1 bedre enn Fyllingen. Bare glem det. Det var altså strategien og utførelsen av oppgavene våre som feilet. Vi for utenforstående så det jo ikke verdt å bruke tid på det, men for oss var det et svikt mot det vi hadde avtalt som kollektivt, hvordan vi skulle møte Rosenborg, hva vi skulle gjøre, hvordan vi skulle løse kampen. Så der lagde vi en gavepakke, så Men for alle, jeg skal ikke begynne å diskutere hvem som best I kampen. Hvis du vinner 5-1, så bruker ikke vi tid på det. Men vi lagde et godt utgangspunkt til det, ja. Det gjorde vi. Men Atletico Madrid har jo også en spesiell klang I ørene. Ja, men derfor tenkte jeg å komme inn på det. I forhold til det du sa med hvorfor de var i cupvinnerkøppen. Ja. Fordi at der jo tilfellet at Rosenborg vinner finalen mot oss. Og på det tidspunktet så var det jo da helt naturlig at laget som tapte cupfinalen gikk inn I cupvinnerkøppen. Rosenborg kunne jo ikke spille I begge Europacupene. Og da jo lykketreffet vårt, det jo at vi trekker Atletico Madrid,
Og ingen tvil om at det på det tidspunktet så var det et lykketreff, for vi visste jo at vi ikke kom til å vinne Europacupen. Det var, det ville overrasket flere enn de som bor i dalen, det må jeg innrømme. Så møter vi det jo på Brann stadion, som vi da låner for kampen, og spiller ganske så jevnt med de på hjemmebane. Atletico kommer jo fra det med en 1-0-seier. Og i returoppgjøret da, i Madrid, så er det altså, jeg kunne sikkert lagd en podd på bare å fortelle om hvordan det var å bli møtt i Spania med sikkerhetsvakter og eskorte til hotell og eskorte til bane. Og, altså, det var så mye opplevelser, og det gjaldt jo ikke for enkeltvis, det gjaldt for hele gruppen. Altså Ove Helgesen som var leder i fyllingen, og som han var jo leder i et idrettslag, altså vant til å være klubbformann i... Her var det jo, her kom det jo en egen limousin og putter deg inn i baksetet, og han sitter med de store gutta, Jesus Gil, som var en skikkelse i europeisk fotball og klubbfotball. Så jeg vil tippe de fleste gutta som jeg var sammen med der, sitter med noen av de samme inntrykkene som er helt umulig å viske ut. Og motstanderne, det er Fotre, det er Kjosta, jeg tror de hadde på det tidspunktet der en sånn type halvannet stall som spilte på ulike landslag rundt i Europa. Så det der er bare helt kjempestort enda. Hver gang de spiller i Champions League kvartfinale, så kommer jo disse tingene på plass igjen. Og der var jo kampbildet litt spesielt, for det var jo en selvfølge for de å vinne. Det var ikke fullt på tribunen, skulle jo bare mangle. Men hvis ikke jeg husker feil, så skårer jo jeg da 1-3, og jeg skårer vel også 2-3. Og da begynner man å bli litt usikker på, blir dette så lett som vi hadde tenkt oss? Så ramponerer de oss i andre omgang, og de har en del rom på kontringer der vi er helt sjanseløse, og taper jo til slutt 7-2. Men det å ta med seg to skåringer fra Vincent Calderone, det kommer ingen til å få lov å ta fra meg før jeg slutter å tenke. Men det som er litt interessant når du ser Twente, europeisk klubb, toppfotballklubb den gang, West Ham det samme, Atletico Madrid, når du spiller mot Rosenborg, du skårer mot Brann, skårer mot Rosenborg. Så du har jo vært lukta på topp nivå. Ja, absolutt. Jeg vil påstå det. Det ble ikke den karrieren at jeg spilte på det nivået. Fullt akseptabelt. Men en gavepakke, alle de minnene jeg har fått med meg, og alle de opplevelsene som jeg har tatt ut av fotball. Ja, rett og slett, det er helt fantastisk. Det er fantastisk at jeg sitter i denne her podden her nå, og nå får jeg tenkt igjennom mye mer enn jeg gjør til vanlig. Så det må jeg si jeg setter pris på, for den... Det resuméet som her har vært, det forteller faktisk meg også at det er mer enn jeg ante. Du har vært med en del ting, skal du si. Ja, det har jeg, absolutt. Men det var jo, og fyllingen, det ble jo på en måte rykte ned og ble delt, og nå heter det vel, nå er jeg litt usikker, hva heter det nå, Fyllingsdalen og Løvham var det jo det ble delt til. Stemmer det. Ja. Men du, det blir jo at du blir eldre, men du gjør det ikke med fotballen, for du trener jo Åsane i en periode på 2000-tallet, og det blir litt oppbruk og sånn. Hvorfor på en måte ønsker du å bli trener? Er det at du vet best selv ennå, så du har lyst til å bidra? Herlig. Det var allerede når jeg spilte i Fyllingen, så var jeg helt klar på at jeg ville ha en trenerkarriere. Jeg hadde utrolig sans for trenerjobben. Jeg møtte jo trenere som motiverte meg. Altså, hadde diskusjoner med Skau Andreasen og Morris Bakk var jo en mer stille type, men han hadde sine meninger, han også, og du var i Tony Knapp, du var i Kjell Tenfjord, det var altså, trenerne som du møtte, John Lyon i Vestham, jeg vet ikke, det ga meg en greie om at det der virker som en god og spennende jobb. Så da husker jeg som sagt at jeg tok C-kurset, som i dag UEFA
Jeg er ikke sikker på. Tre I trinn I hvert fall. Tok det mens jeg spilte, som aktiv. Og var veldig bestemt på at jeg hadde lyst til å bli trener. Men da ble vel første trenerjobben, den ble som assistenttrener I Åsane I Obosliga, nei, andre divisjon, dagens Post-Noria. Og så hadde vi da opprykk etter et år og to til Obosligaen. Og da var jeg altså assistent med, sammen med Espen Brockmann, som var hovedtrener I Åsane. Og det ga en voldsom mersmak. Det var akkurat sånn jeg ønsket at trenerjobben skulle være. For du vet, da fikk jeg jo den litt sånn sniksuksess her. For det, man lykkes jo, det jo vanvittig hva det betyr I forhold til troen på seg selv I kontra et nedrykk. Men så ble det, altså det ble konflikt med entreprenørglede og etablering av egne selskaper businessmessig. Det spiste mye av min tid, og så gikk det veldig, ja, det gikk bra. Og det tok mer og mer av tiden. Og jeg hadde faktisk noen spennende forespørsler som trener, ikke på øverste nivå, men på Obosliga-nivå, I lokale, eller vi hadde noen lokale klubber som var oppe og snuste på det nivået, og da var valget at jeg ikke tok de. Altså, jeg valgte å prioritere den business-biten som jeg da hadde begynt å etablere. Og siden så hadde jeg jo trenerjobber I PostNord og I 3. divisjon, men ikke sånn at resultatet ble at noen I markedet tenkte at steike for et trenertalent, eller at jeg selv tenkte at dette har jeg ikke helt tid til å være ambisiøs på stort lenger enn et eller annet tidspunkt der jeg fant ut at dette klaffer ikke. Så da har det blitt mye barn som har blitt trent. Det noen sjarv med det å starte med disse skoleungene og trene. Altså, det et eventyr å trene de her lagene. Jeg håper mange foreldre gjør det og tar den muligheten. For det ja, det et eventyr. Og jeg ser hvor mange kamerater jeg har som 30 år yngre enn meg. Og jeg har blitt altså så god venn med de menneskene og de spillerne jeg har trent. At ja, det gull verdt det nettverket der også. Det en fornøyelse. Ingenting som å møte en du har trent som forteller deg at du var en god trener. Han må gjerne lyge så mye han vil. Det deilig å høre det. nå ser jeg Paul Tengstrømme litt seg vekk her. Men du går jo tilbake til Åsane som markedsjef og der I flere år. Og ja, først som daglig leder faktisk I det som heter Åsane idrettslag. Mange har jo den modellen ennå, men der var jeg noen år. Det ble litt sånn altspisende. Det var turngruppe, det var dansegruppe, det var fotball, det var håndball, og det verste av alt var at klubben var veldig god på mange områder. Så det var litt altspisende, ja. Så da, det var jo, og mens jeg hadde den jobben, så var det jeg fikk en forespørsel fra den gang det som heter Hero Eiendom, om det kunne være interessant for meg å bygge opp en sånn reiselivsavdeling, og engasjere meg som markedsansvarlig innenfor det som den gang het Hero Mottak. Og det var på et tidlig tidspunkt I forhold til flyktningemottak og drift I Norge, som I dag et selskap som omsetter for milliarder av kroner og heter Hero Norge, og som ja, det var et spennende tilbud som jeg tok imot den gangen. Da var vi tre karer som satt på gangen og gjorde ting så enkelt at når du ser tilbake til det nå, så var det mye gode ideer og masse moro, ferdig arbeid. og det lykkes, men kanskje litt tilfelligheter på det også, men jeg tror mye dyktighet fra han som var daglig leder den gangen. Det var en flink mann. Så det, ja.
Ja, det var dette med Åsane og markedsjef, og det hadde jeg lyst til å komme litt inn på, for Åsane vokser jo vanvittigt i denne tiden, og det et budsjett på 2 millioner, når du trer av, så det vel noe over 20, men det vel aldri godt nok I en fotballklubb? Nei, det blir aldri godt nok. Du starter fra null hver dag, og det jo sånn fotballen og konkurranseverden Og de fleste som sitter administrativt I klubber, de blir en del av konkurransegruppen. Sånn det. Sånn at styret forventer et resultat ute på banen blant de som tatt ut og skal vinne. Men I fotball spesielt, for den kjenner jeg best, så det jo slik at det budsjettet du hadde I fjor jo helt irrelevant. Det jo I neste, altså noen nye sesonger skal vi jo rykke opp. Altså da skal vi jo rykke opp uansett da. Ja. Så, men vi har budsjettert noen millioner over det vi sånn, men vi har tatt en sjanse her, men det fikser vel markedsiden, det må kunne gå greit det. Ja. Så den jo ikke så enkelt å leve opp til. Så det der det tunge jobber, står stor respekt ut av alle de funksjoner som gjennomføres I den type konkurranserammer som I fotballklubbene, toppklubbene. Så. Men om man bare spør, Trond Moen har jo vært en veldig stor bidragsutdere I Åsane I flere år, men hvordan var det å være på innsiden? For du har jo Brun Hansen, du har hatt Trønderen som nå I Ranheim, Kåre Ingebrigtsen. Kåre Ingebrigtsen, ja. Sterke personligheter. Når du var inne I det, hvordan var den dynamikken? Var det vanskelig å håndtere? Nei. Jeg var ikke med Kåre da, bare som Nei, det sagt. Fordi at jeg ga meg vel I 2019-2020-skråstrekk. Nei, det kan ikke rapporteres om noen problemstillinger med det. De fleste som, tenker jeg, som administrativt I fotballklubber, daglig leder, markedsjef, sportslig leder, og så videre, det som gjelder I konkurransepregede miljøer jo at der må være sterke personligheter. For det sterke personligheter som driver tingene videre, faktisk. Det der man sitter og blir utfordret og må tåle noen kamper. Men så ser man jo da at det av og til blir for tøft. Altså det folk kan gi seg, de kan slutte på dagen, de kan, altså. Så det skal ikke jeg svare for I andre klubber, men jeg tror ikke I sum at det negativt at det sterke stemmer, for det betyr egentlig bare at du har sterke meninger om det du tror på. Og da det å bli utfordret på det, det litt som musikk for meg, for det liksom det som utvikling. Og nå det jo noen år siden jeg ga meg I Åsane administrativt og på sport. Og du merker mye lettere utenifra. Det mye lettere der å se at I år det ikke nok ambisjon. Det ikke nok sult. Nå det noe som mangler. Jeg ser det mye lettere enn de som I klubben. Det burde jeg faktisk ha visst litt mer om for mange år siden. For det å spørre noen utenifra, hvordan ser dette ut? Hvordan ser klubben vår ut? Tenker dere at vi har gitt et uttrykk for at vi ønsker å være topp 6? Eller tenker dere at vi har gitt et uttrykk for at vi glad hvis vi overlever? Der gis det mange signaler som de som inne I boblen ikke Men det jo det merker, alle klubber sier det med kommunikasjon, for du kan ikke bruke media som en kommunikasjonskanal I dag, for de vender vrir på alt. Nei, det går ikke. Men det tar ikke jeg stilling til. Men det nok viktig at klubber synkronisert internt. Veldig godt synkronisert. For det ikke bra hvis en sportslig leder uttaler at rammebetingelsene for dårlige. I etterkant av at du har blitt ansatt. Da begynner du allerede med en sånn personlig agenda og leke med ting som du trenger for å lykkes I jobben din, men som du fikk vite på jobbintervjuet at de fantes ikke de midlene du noen uker etterpå sier at de må jeg ha for at vi skal lykkes. Så for å skaffe seg en ryggdekning, så kan jo sånne uttalelser være veldig smart, men det som du sier, ganske rått, og så da bruker media for å komme frem I kanalene, sant? Så kan fort oppstå konfliktsituasjoner når noen går utover fullmaktene sine I form av mening og ytringer, ja. Så helt sist, til sist, Paul, tror du Morten Røsland sitter som Åsane-trener I høst?
Du vet jo hva, det der har jeg et klart svar på. Men i og med at jeg sitter her sammen med deg nå, så vil jeg ikke gi det helt bastant. Men jeg tenker at det kan være smart å alltid vurdere hele gruppen og klubben prestasjonsmessig og resultatene av arbeidet som utføres. Det tror jeg smart, enten det treneren eller det spillergruppen som skal ha noen fornyelser, eller om det administrasjonen som bør kanskje se seg selv litt i kortene. Det så langt kan jeg i hvert fall strekke meg til å svare, tenker jeg. En begivenhetsrike veke går mot slutten, og det gjør også denne podcasten her. Og husk at du kan være med og prege podcasten fremover. Det bare det tips oss i våre sosiale medier, så plutselig så finner vi den gjesten som du har lyst til å høre. Så også med Paul Tengs. Og vårt VIPS-nummer, hvis du vil gi oss en skjerv for å støtte og synes vi gjør en grei jobb, det 610828, 610828, og tusen takk til alle som gjør det. Uten støtte og gode tilbakemeldinger, så det ikke sikkert vi hadde holdt på så lenge som vi har gjort. Og nå har vi passert over 10.000 lyttere per måned, så der en del som hører på, så tusen takk til alle dere der ute, og håper at vi kan gi hverdagen litt kjekkere for dere. Jeg tror Paul Tengs i hvert fall var fornøyd med å komme til oss. Og det var det. Tusen takk. Mitt navn Øystein Nygaard. Vi høres igjen neste torsdag. Brynepoddene.